Gratulerer med dag og overstått og sånne ting. Vi spiller dette inn 18. mai. I dag vil jeg snakke om tre ting. Nummer to. Vi har begynt med influencer marketing. For dere som vet hva det er for noe, så vet dere hva det er for noe. For dere som ikke vet hva det er for noe. Influencer marketing går på at man bruker folk med en følgerskare. Enten det er på YouTube, Instagram, Facebook, eller hva det måtte være. Som har en lojal følgerskare, som har tiltro til det man sier. Og så bruker man det nedslagsfeltet for å kommunisere med den målgruppa det gjelder. På den måten så kan man sørge for at det rette budskapet kommer foran rett publikum. Hvis du er en influencer og ønsker å enten ha hjelp med management, at man kan sende forespørsler om å komme i kontakt med deg for å gjøre betalte oppdrag, så kan du trykke et eller annet sted. Eller sende en mail til meg, halger@kora.no, og så fikser vi det. Nummer tre. I disse dager lanserer vi et internship-program her på Vekora. Vi ønsker å knytte til oss folk som er flinke. Hvis du har lyst å jobbe med markedsføring og kommunikasjon hos oss, så kan du ta kontakt, sende en mail eller hva som helst. Så har vi et internship-program som varer i 3 måneder. Det vi gjør, det er at vi gir opplæring, oppfølging, du får en mentor som kan hjelpe deg å på en måte utvikle deg i en faktisk arbeidssituasjon. Og de som synes at det er gøy og får det til, vi har en del krav om innsats og resultat selvfølgelig, de vil da få tilbud om en fast jobb hos oss. Ja! Vi snakkes neste uke. Det er mye røde dager og sånt innimellom her sånn nå, men vi prøver så godt vi kan å sørge for at det blir litt kontinuitet likevel. Men det er jo umulig å få gjort noe, for det er bare røde dager. Men vi snakkes plutselig forrige uke, neste uke. Nå, jeg vet ikke når vi snakkes. Ha det bra. Jobb med markedsføring og kommunikasjon!